Tina. Hei. Da skal vi ha, jeg skal høre litt fra deg om hva du skal jobbe med I din stipendiatperiode. Og jeg jobber jo da som forsker I ECHO-prosjektet, og har en del ulike roller der. Men kunne du si, presentere deg litt og si litt hvem du Karina? Jeg heter Karina Lisøy. Jeg har jobbet på Regionsenter for barn og unges psykiske helse I snart 5 år. Men det siste året så har jeg jobbet I ECHO som stipendiat, eller det vil si at jeg skal jobbe med en doktorgrad. Ja, og så bor jeg på Kolbotten utenfor Oslo med mann, 2 barn og en hund. Så fint. Så hva skal du gjøre I den stipendiatperioden din? Hvor lang den forresten? Og liksom, hva det du skal se spesielt på I ECHO-prosjektet? Ja. I din stipendiat, I din doktorgrad da? Ja, stipendiatperioden faktisk på 4 år, og litt av grunnen til det at vi bruker jo ganske lang tid på å samle inn nok data. Det har jo litt med at man kan bare ha med så mange barn på hvert skolesemester, så at vi må kjøre tiltak eller prosjektet på nytt hvert semester, over 4-5 skolesemestre da. För vi har ett har nok data som vi kan undersöka forskningsspørsmålene våre med. Hvilke forskningsspørsmål du skal se spesielt på? Det er jo et stort prosjekt, og det har vært intervju med Kristin før, som en annen stipendiat, som liksom ditt sånn hovedfokus inn I ECHO. Ja, jeg har jo forskjellige forskningsspørsmål jeg skal se på, men noen av de viktigste, eller som jeg mest, og kanskje vi mest interessert I, jo effekten av tiltaket på barn. Det ganske komplisert forskningsprosjekt, som du sier, med et innfløkt design. Så vi har 3 hovedkomponenter, eller deler, som vi veldig interessert I. Den ene jo noe som vi kaller en delvis digitalisering av tiltaket. Vi lurer på om det gir et like godt utbytte for barna. Så halvparten av barna, de får da 16 barnegrupper hvor de møtes fysisk og sammen med gruppeledere. Og så har vi den andre halvparten av barna som får 8 timer som barnegrupper hvor de møtes fysisk med gruppeledere. Og så får de den andre halvparten, altså 8 timer, som sånn digitaliserte, automatiserte timer. Og de går sånn cirka annen hver gang da. Så vi lurer jo på om det at barna får halvparten av timene som digitale, om barna har like godt utbytte av det da. Mm. Så det en sånn stor komponent, eller et stort spørsmål egentlig. Så har vi I tillegg noe som heter, eller man kaller tilbakemeldingssystemet. Og da bruker barna en app, hvor de blant annet svarer på hvordan de har det. Det svarer de på ukentlig, og den tilbakemeldingen går tilbake til gruppelederne, som da kan tilpasse arbeid, hvordan de jobber med hvert enkelt barn. Da. Så vi lurer på om det kan ha en positiv effekt. Og halvparten av barna bruker denne appen, og halvparten av barna bruker ikke appen. Så det var den andre store komponenten vår I forskningsprosjektet. Og så har vi en tredje, som sist men ikke minst. Det handler om foreldre. Vi lurer på om det å ha foreldregrupper nyttig. Så i halvparten av gruppene så har man foreldregrupper. Der det 5 foreldregrupper. Barna med på noen av disse gruppene. Og så for den andre halvparten av gruppene, der får foreldrene brosjyr eller skriftlig materiell da, om hvordan man støtter engstelige og triste barn. Det jo sånn at å ha foreldregrupper det tar jo tid, det ofte på kveldstid, tar tid både for gruppeledere og for foreldre. Hvis det skulle vise at det ikke nødvendig, at ikke barn har noe godt, særlig spesielt utbytte av det, så kan man jo tenke at da gjør man ikke det. Og det som litt sånn spennende med forskningsdesignet vårt, at vi skal ikke bare se på
disse tre hovedkomponentene og effekten av de hver for seg, men vi skal også se hvordan de virker sammen. For det kan jo være sånn at det optimale tilbudet vil være det å ha delvis digitalisert tiltak, men med foreldregrupper, eller fulle, hva skal jeg si, bare 16 barne 16 av timene i, som barnegrupper, men med MFS. Altså det kan, vi vet ikke helt hvilken kombinasjon som det optimale, og det det vi ønsker å se på da. Exakt, så det mange faktorer som spiller inn, og derfor så får de ulike skolene litt ulike betingelser. For som du sa, så vi har undersøkt effekten av tiltaket en gang, og da fant vi positiv effekt, og nå prøver vi å optimalisere via alle disse komponentene som det du nevnte der da. Nettopp det. Og så tenker jeg, ja, for det liksom, det noe med det. Det jo da totalt 8 forskjellige, når du setter sammen dette på alle kryss og tvers på alle mulige måter, så har du 8 forskjellige versjoner da, som du kan undersøke. Og vi prøver jo å optimalisere tiltaket, det det som målet vårt. Og det som det optimale vil jo være det som gir barna best mulig utbytte, men også det som sparer tjenestene for mest mulig tid. Fordi hvis tjenestene sparer både tid og penger, så kan de kanskje levere tiltaket eller tilbudet til flere barn, altså skalere opp, og vi vil jo gjerne nå så mange barn som mulig. Karina, du skal jo bruke mye tid i prosjektet og på disse spørsmålene som du nå har snakket om. Hva det du tenker vi får ut av det? Hvorfor et sånt type prosjekt viktig? Det jo viktig fordi et høyt antall barn har vansker med tristhet og engstelse. Og vi vil jo gi dem et tilbud som de har best mulig nytte av. Og dette viser seg å være særlig viktig med tanke på forebygging av vansker i fremtiden. Da. Det der at vi kan nå både tidlig og hindre videre utvikling av vansker, og nå kanskje mange når det et sånt type problem. Ekko er jo et komplekst prosjekt som du egentlig har skissert, men hva ditt inntrykk av både gruppeleder og tjenestene? Altså, hvordan forholder de seg? Hvordan det for dem å være med i dette prosjektet, tror du? Jeg tenker at det at tjenestene og gruppelederne velger å prioritere dette prosjektet, viser jo at de jo veldig engasjert i barns emosjonelle helse og velvære. Og gruppelederne og tjenestene hadde jo allerede en hektisk arbeidshverdag, så kom pandemien som har medført ikke mindre arbeidsoppgaver for disse. Og likevel så strekker de seg jo virkelig så langt som de bare kan for å få til barnegrupper. Man merker jo at de en skikkelig engasjert gjeng, og at de virkelig bryr seg om barna. Jeg tenker at de litt helter det da. Ja, hverdagshelter. Det trenger vi jo. Det har vært fint å få snakket med deg nå, og jeg håper at både gruppelederne som nettopp med i prosjektet, og kanskje også noen foreldre, får litt grann innblikk i hvorfor vi, eller i de ulike spørsmålene som vi har i prosjektet. Da. Men jeg vet jo at også mange ganske utålmodige. Når får vi vite om vi får til dette her, og hva den beste kombinasjonen? Så når ser du for deg liksom at vi kan gi noe tilbake til alle de der ute? Vi jo også veldig utålmodige. Vi har jo andre mindre forskningsspørsmål som vi kan besvare før, men disse store spørsmålene som vi har snakket om nå, de kan vi ikke se på før vi har kjørt barnegrupper i 2 semester til etter dette og har fått inn alle forskningsdata. Det handler om at man må rett og slett ha et visst antall deltakere for å trekke solide konklusjoner. Da. Så vi må nok vente litt til. Så forskning tar rett og slett tid? Det tar tid. Ja. Men med en gang vi har det vi trenger, så skal vi være på saken og gi svaret så fort som mulig. Ja, men det kjempefint. Men du, tusen takk for praten. Det var fint å få høre fra ditt perspektiv også. Takk skal du ha. Ha det. Ha det.